igjen. Ja, ikke gærent. Man bare tro på den, vet du. Ja da. Nei. Bedre. Du er så forbannet slapp. Kom igjen, kom igjen. Nei, ikke helt, vet du. Ja, greit. Kom igjen. Lang, ass. Hakke, hakke. Nei, ikke riktig heller, nei. Nå strekker beina. That's it. Nei, bra, Mikkel. Bra. Kom igjen, ta landinga. Kom igjen da, der var den. Nei! Jeg blir lei. Beta Paul. Ikke gærent. Den er åpen. Åh, det er den. Ja, Mikkel. Kom igjen, jobbe, jobbe. Den er åpen, ass. Får ikke hakka den i gang. Bra, Kjartan. Mindre bra. Ok, mann. Kommer det flere? Ja, mann. Åh, det var mye bedre. Åh, det var mye bedre. Du er en forbannet noob. Noob, Tveit. Oi, det var faktisk ikke så gerne one touch. Oi, oi, oi. Ja, one touch. Ja. Ja. Ja, det er greit. Ja. Ja da, litt tung. Oi. Wow. Oi, det var faktisk ikke så gerne.